Vad är FN:s klimatpanel? FN:s klimatpanel kommer med den nyaste och viktigaste fagliga grundlaget för klima och klimatändringarna. 195 land är nu med i klimatpanelet, som förkortas IPCC. Klimatpanelet driver inte egen forskning. De värderar och sammanställer klimarelevant vetenskaplig litteratur. De är politiskt neutrala och objektiva. Klimatpanelet utger huvudrapporter vart femte till syvende år, i tillägg till specialrapporter. Klimatpanelet har tre arbetsgrupper som jobbar med olika teman inom klimatändringar. Arbetsgrupp 1, fysiska klimatändringar, det naturvetenskapliga grundlaget. Arbetsgrupp 2, virkningar av tillpassningar till och sårbarhet överför klimatändringarna. Arbetsgrupp 3, tiltak och virkemidler för att reducera utsläpp och öka upptag av klimagasser. De tre arbetsgrupperna lager var sin delrapport, som samman med synteserapport utgör huvudrapporten. Det lages också ett sammandrag av var av de tre delrapporterna. Detta kallas sammandrag för beslutningstagare och må godkännas linje för linje av de centrala forskarna och representanter från alla medlemslandene. De viktigaste funnene från delrapporterna uppsummeras i en synteserapport. Den presenterar klimaändringarnas orsaker, virkningar och lösningar och olika tiltak för klimatilpassning och reduktion av utsläpp. Miljödirektoratet koordinerar arbetet i Norge och lägger ut information om rapporterna på norsk. miljodirektoratet.no/IPCC. Välkommen till presseseminar om första delrapport från FN klimatpanel sin sjätte huvudrapport. Den blev lagt fram på en presskonferens klockan 10 idag av FN:s klimatpanel. Vi har lagt ut rapporten och en lite förenklad förkortad norsk version av den, det sammandraget och lite sammandraget också på vår nettsida. Mitt namn är Ellen Hambro, jag är direktör i Miljödirektoratet och jag ska lotsa oss genom dagens presseseminar. På grund av smittesituationen så är det bara inledarna och någon få journalister som är till stede här på Klimahuset, så de allra flesta deltar digitalt. Välkommen alla sammen. För vart år blir klimatförändringens ödeläggande effekter stadig tydligare realitet. Bara i sommar så har vi fått flera allvarliga påminnelser. Kraftiga flommer både i Kina, i Belgien och Tyskland, knusande hetebölger i Nordamerika och Kanada med destruktiva bränder. Allt detta tar liv, tar hem, tar natur. I sommar har vi verkligen sett klimatförändringarna i vitögat. Forskarna kan inte säga med säkerhet att det extremväder som har rammat världen i sommar är utlöst av mänskligskapade klimatförändringar alene. Men det forskarna säger med säkerhet är att det är en linjär sammanhang mellan våra utsläpp och temperaturökningen och att ju varmare det blir, ju mer extremvär får vi. Våra handlingar de nästa 10 åren är helt avgörande för hur illa det ska bli i världen framöver. Det är vi som har skapat klimatförändringarna och det är vi som har gjort något med dem. Det forskas kontinuerligt på klima i hela världen. Kunskapen utvecklas stadig och blir stadig säkrare. Klimatpanelet sammanfattar all denna forskningen och deras rapporter är det suveränt viktigaste kunskapsgrundlaget för alla land och för den internationella klimatpolitiken. Den delrapporten som läggs fram idag handlar om status för klimatsystemet, hur det vill ändra sig framöver gitt olika utsläppsbanor för förväntat avhängiga av utsläppen framöver, vad som blir konsekvenserna av det och vad som må till för att reducera utsläppen. Detta är den första av de tre delrapporterna som filmen sa, och rapport 2 och 3, de kommer till våren i mars och april en gång. Och så på om ett drygt år på hösten 2022 så kommer synteserapporten som sammanfattar det hela och det utgör samlat den sjätte huvudrapporten från FN:s klimatpanel. Det är ett vanvittigt imponerande, solid och grundig och omfattande arbete som presenteras idag. Själva huvudrapporten är på nästan 4000 sidor, sammandraget är på 40 sidor. Totalt har 234 experter från 66 land deltagit i skrivningen av rapporten och det har varit omfattande kommentarrunder. 7 forskare från Norge har deltagit som författare och vi är så heldiga att ha någon av dem med oss här idag.
Vi I Miljødirektoratet nasjonalt knutepunkt for FNs klimapanel. Det betyr at vi koordinerer de norske prosessene knyttet til panelets arbeid. De to siste ukene har en delegasjon fra Miljødirektoratet representert Norge I plenumsmøte for FNs klimapanel, som for første gang har blitt holdt digitalt, og det har gått overraskende bra, og de ble faktisk ferdig forhandlet på tide for første gang. Som filmen sa, så blir dette summary for policymaker godkjent av medlemslandene, og da går det gjennom avsnitt for avsnitt, setning for setning, figur for figur, for å sikre at det vesentlige I den enorme hovedrapporten kommer fram, og at det gjengis riktig og forståelig. Og som alltid I denne prosessen har forskerne veto. Sammendraget skal aldri gå på akkord med det vitenskapelige underlaget. Nå skal forskerne presentere funnene fra rapporten, og så skal klima- og miljøminister Sveinung Rotevatn få overrakt rapporten, og bli en liten anledning til spørsmål til han, og så tar vi forskerne tilbake opp på podiet, sånn at det blir mulighet for å stille spørsmål fra dere som til stede, og også de som deltar på strømmen, hvis vi får tid til det, og det blir mulighet for individuelle intervjuer etterpå. Så da gir jeg aller først ordet til Jan Fullstveit fra Cicero. Han kom løpende inn I siste liten, for han har deltatt på FNs klimapanel sin pressekonferanse. Men du rakk det akkurat. Vær så god, Jan. Tusen takk. Ja, dette noe vi har gledet oss til lenge. Dette har vært en veldig lang prosess fra da vi startet I 2017 med å bestemme struktur og innhold og hvilke temaer vi skulle belyse I rapporten. Og gjennom en veldig intens periode med arbeid. Dette en unik prosess, og her ser dere forfattere på det første forfattermøtet vi hadde I 2018 I Kina. Og vi har også 234 forfattere fra 65 land. Og vi har vurdert over 14 000 artikler. Og vi har grundige høringsrunder, og vi har fått 78.000, flere enn 78.000 kommentarer. Så dette veldig grundig gjennomarbeidet. Vi hadde tre forfattermøter, og så kom covid, og da måtte vi legge om arbeidsformen, og da ble det Zoom-møter. Og det har jo vært en utfordring, men det har vært en veldig flott innsats fra forfatterne, og jeg har lyst til å takke forfatterne for den kjempejobben de har gjort her, og det en glede å se at vi har hatt så mange flinke norske forfattere med I denne prosessen. Så tusen takk til dere. Så, hva det rapporten sier? Jo, den sier at klimaendringene omfattende, raske og blir stadig mer intense. Disse endringene uten sidestykke på tusenvis av år. Den sier også at menneskene forårsaker klimaendringer. Vår påvirkning øker hyppighet og intensitet av ekstremvær, slik som hetebølger, intens nedbør og tørke. Klimaendringene påvirker alle områder på kloden vår, og endringene vi observerer vil øke med videre oppvarming. Og noen av disse endringene ugjenkallelige, men noen endringsprosesser kan stoppes eller bremses hvis vi begrenser videre oppvarming og reduserer utslippene. For å begrense global oppvarming trengs sterke, raske og vedvarende reduksjoner I utslipp av CO2, metan og andre klimagasser. Og dette vil redusere konsekvensene av klimaendringer, men også gi bedre luftkvalitet. Uten umiddelbare og raske utslippsreduksjoner på stor skala vil vi ikke klare å holde oppvarmingen under 1,5 grader. Dette var noen hovedpunkter fra rapporten, og nå kommer vi til å høre mer detaljert fra de ulike forfatterne om ting de har jobbet med. Så takk for meg nå, og så kommer jeg tilbake med mer om karbonbudsjett og andre ting fra rapporten. Neste forfatter. Takk skal du ha, Jan, og du kommer tilbake. Klimaendringene ikke noe som kommer, de her, og dystre rekorder blir slått hele tiden, og alle grafer peker. Enda oppover eller nedover, men I hvert fall I feil retning. Bjørn Sandseth fra Cicero skal fortelle oss mer om klimats tilstand I dag. Tusen takk for det. Som Jan sa, så har vi jo lenge sett fram til å kunne legge fram de resultatene som vi nå har jobbet I tre år med. Samtidig så det jo et
tungt og alvorlig budskap som vi kommer med. Det jeg skal begynne med nå, det å åpne det dypdykket som vi nå skal gi dere i rapportens konklusjoner med å snakke om klimaets tilstand i dag. For det har jo vært mye forskning og mye utvikling de siste årene på hva vet vi egentlig om klimaendringene nå, og hvordan er de i forhold til de klimaendringene som har vært tidligere år. Jan har for så vidt allerede gitt dere hovedkonklusjonen på toppen der. Det foregår raske, utbredte og stadig sterkere endringer i klima. Og de endringene som måles i dag, de er uten sidestykke gjennom flere tusen år. Det er et ekko av budskap som vi har gitt tidligere, men vi kan nå gi det med enda større vitenskapelig sikkerhet, og vi kan se det i forhold til et enda lengre tidsrom. Det er også vitenskapelig etablert at menneskelig aktivitet har varmet både land, hav og atmosfære, og at den påvirker klima på en rekke andre måter. Igjen så er det et ekko av ting vi har sagt tidligere, men i den grad det lar seg gjøre, så bruker vi nå enda sterkere ord, og sier at dette er etablert. Dette er utgangspunktet som vi nå må forholde oss til. For å ta først rapportens hovedkonklusjoner rundt kanskje de to største spørsmålene, driverne av klimaendringene og hovedkonsekvensen, altså global temperatur, så sier rapporten at mengden av klimagasser i atmosfæren fortsatt øker. Konsentrasjonen av karbondioksid, CO2, den viktigste drivhusgassen som vi slipper ut, er nå høyere enn på 2 millioner år. Og det er 800 000 år siden vi hadde så mye metan og nitrogenoksid i atmosfæren, med to andre viktige drivhusgasser. Det er et av punktene som viser hvor unik situasjonen vi nå har er. Endringen i global temperatur, som jo er den som oftest er diskutert, hvis vi ser over perioden for de siste 10 årene, så er den på 1,09 grader, altså nesten 1,1 grad, i forhold til perioden 1850 til 1900. Og temperaturen har økt mer over land enn den har over havoverflaten. Det er overskriften. Hvis vi ser litt inn bak den, så gir også denne rapporten mer detalj i hva som har drevet disse endringene enn tidligere rapporter. Dette er den første figuren dere vil finne i rapportens oppsummering. Til venstre der så vil dere se en tidslinje fra år 1 i moderne tidsregning og fram til i dag. Da kan vi se hvordan verdens temperatur har utviklet seg over den tiden. En liten avkjøling fra år 1000 og fram til 1500 og fram mot 1850. Og så den raske endringen som skjer på slutten, altså de siste 100 årene, som viser hvordan ikke bare er klimaet varmere nå enn det har vært på mange, mange tusen år, men endringene går også raskere enn noe vi har sett. Hvis dere ser til høyre, så vil dere se en tidsutvikling fra 1850 og fram til i dag. Først i grønt nederst av hvordan det ville vært dersom det bare var de naturlige faktorene, altså vulkaner, endringene i solinnstråling, som påvirket klima. Da hadde vi hatt en klimautvikling som gikk omtrent rett fram. Stort sett ingen global klimaendring over de 150 årene som vi ser her. Men det vi derimot ser er jo den svarte målte linja som går opp til nærmere 1 grads global oppvarming. Under der, i brunt, så ser vi altså det klimamodellene og den vitenskapelige vurderingen til sammen gir dersom vi tar med menneskelig påvirkning. Det er ikke til å komme unna at menneskeskapt påvirkning er hoveddrivkraften bak det vi nå ser. Vi kan grave enda dypere bak dette. Dette er figur 2 fra rapporten og begynner å bli litt mer detaljert, men jeg skal ta dere steg for steg gjennom den. Dette er den målte temperaturen fram til i dag, omtrent 1,1 grad. Hvis vi sammenligner det med det vi kan tilskrive til menneskelig aktivitet, så er det omtrent samme tall. Fortsatt 1,1 grad. Det kan vi dele opp i forskjellige typer menneskelig påvirkning. Vi har en oppvarming fra drivhusgassene som egentlig er sterkere enn det vi har målt, sammen med en avkjøling fra forløpere til luftforurensing og andre partikler som er i lufta, som har fungert avkjølende fordi de sender solstråling tilbake igjen til verdensrommet. De to til sammen har balansert hverandre for å gi oss den 1,1 graden oppvarming som vi nå ser. I tillegg så er det så klart bidrag fra naturlige faktorer også. Det har vært små variasjoner i solinnstrålingen, det har vært vulkaner, det har vært små endringer i vær- og havstrømmer. De har også tatt hensyn til, og de ser dere her i denne delen av den grafen, kommer ut altså med en nettoeffekt på null og en liten vitenskapelig usikkerhet rundt det. Det er effekten av de naturlige variasjonene.
I tillegg, for de som har lyst til å dykke I rapporten senere, så finnes det også en annen metodikk som brukt, som dere ser helt til høyre her, som ikke jeg skal gå gjennom nå, men her kan man finne oppvarmingen eller avkjølingen som forårsaket av alle de ulike typene utslipp som vi har hatt. Karbondioksid, metan, sulfat, partikler, sot og så videre. Alt kan finnes, og det kan man lese seg ned gjennom rapporten for å finne detaljene på for våre ulike typer utslipp. I tillegg så ser vi raske og utbredte endringer, ikke bare I temperatur, men I atmosfæren, I havet, I jordens frosne områder og I biosfæren. Her en liten kavalkade av de andre historiene I tillegg til temperatur som denne rapporten forteller mer om hvis man graver seg litt nedover. Nedbøren over land, den har økt siden 1950, og økningen har gått raskere siden 1980. Og det sannsynlig, med vitenskapelig språk, at menneskelig innflytelse har bidratt til det målte mønstre vi ser av endringer, med noen områder som blir våtere, og noen områder som blir tørrere. Globalt havnivå endrer seg raskt og dramatisk. Det har steget med 20 cm mellom 1901 og 2018 til sammen, men stigningen nå tre ganger sterkere enn den var I 1901, og nå på 3,7 mm per år. Og menneskelig innflytelse har med høy sikkerhet vært hovedårsaken til den økningen. I hvert fall siden 1971, godt mulig tidligere også, men det det vi kan si med vitenskapelig sikkerhet ut fra målingen I dag, for da vi har gode målinger å gå på. Havet har også blitt surere og mindre oksygenholdig. Jeg skal ikke si så mye om den frosne delen av jorda, for det kommer I et senere innlegg. Men havet fortsatt, det har varmet seg raskere det siste 100 året enn noen gang siden slutten av forrige istid, altså for 11 000 år siden. Så global oppvarming foregår så absolutt ikke bare på land, den foregår også nedover I dypen av havet. 91% av den ekstra energien vi får fra økt drivhuseffekt nå lagret I havet. Havet holder igjen klimaendringene for oss. Og for å snakke om biosfæren, den levende delen av landjorda, klimasonene flytter seg også mot polene på begge halvkulene og har gjort det jevnt siden 1970. Vi ser en endring I sesonger, I snøsesong og så videre. Mye av dette det mer informasjon om dypere I rapporten. Så og I tillegg, som vi også skal få høre mer om, så det også tydelig dokumentert nå at klimaendringene allerede påvirker alle deler av jordkloden og at menneskeskapt innflytelse bidrar til mange av de målte endringene I ekstremhendelser. Her har vi et av de litt stiliserte kartene som vi gir I rapportens oppsummering, og som vi skal få høre mer om etterpå, men denne viser områder der dere ser det rødt. Det områder hvor vi har observert en økning I ekstremtemperaturer og hetebølger, og der dere ser to eller tre prikker I disse her sekskantene, så det høy vitenskapelig sikkerhet for at disse endringene på grunn av vår påvirkning av klima. Og det store hele blikket her at det overalt. Så hovedkonklusjonen her at det foregår raske, utbredte og stadig sterkere endringer gjennom hele klimasystemet, og at endringene som måles I dag uten sidestykke gjennom flere tusen år. Og det altså vitenskapelig etablert med så stor sikkerhet som vi klarer å få til som forskere, at menneskelig aktivitet har varmet hele klimasystemet og påvirker klimaet på en rekke måter. Det egentlig slutten av det jeg skal snakke om, men jeg skal også av praktiske grunner gi et lite oppspark til neste taler, for nå har jeg snakket om klimatilstanden I dag. Vi skal nå vende blikket litt fremover og se hva skjer videre med globalt klima. Og da må vi jo ha noen antakelser for hvordan utslippene våre fortsetter. I og med at det som hoveddriveren, som jeg har vist dere nå, som hoveddriveren til endringene. Og da har klimapanelet brukt, I hvert fall I denne delrapporten, fem såkalt illustrerende scenarier for hvordan utslippene kan fortsette. Vi gjør ikke noen vurdering av hvorvidt et av dem mer sannsynlig enn det andre. Alle skal representere mulige fremtider, og vi spenner altså fra veldig høye utslipp, som det øverste, det dere ser I den store grafen på midten her, det altså CO2-utslippene fram til år 2100, fra 2015 og fremover. Vi har vurdert en verden, eller en fremtid, hvor det veldig, veldig høye utslipp. Det den som ligger øverst. Vi har vurdert en verden hvor utslippene faller veldig raskt, og blir netto negative allerede etter 2050, det den nederste. Og så har vi tre til imellom, og de ment å være representative, og spenne ut mulige fremtider. Og de har vi da brukt til å vurdere hvordan klimaendringene kan utvikle seg fremover. Og de har litt kryptiske navn, de heter altså SSP, og så et tall, og så et tall til. SSP står for Shared Socioeconomic Pathways. Det for så vidt ikke så viktig nå. Det viktige egentlig bare hvis dere ser på det siste tallet, som går fra 1,9 på det laveste og opp til 8,5. Det et anslag for styrken av klimapåvirkningen vår.
kan være greit å huske når dere ser resultatene I de innleggene som nå, kommer. Og vi skal bruke disse scenariene til å si hva kan skje fremover. Det sier jeg takk for meg. Flott, takk skal du ha, Bjørn. Og da har du allerede introdusert tema for neste innleder. Trude Storelmo fra Universitetet I Oslo skal snakke om dette vanskelige begrepet klimafølsomhet og hvordan klima kommer til å endre seg I tida fremover. Og så merker dere også presiseringen fra Bjørn at klimapanelet gir ikke anbefalinger. De presenterer det vitenskapelige grunnlaget. Vær så god. Mange takk, Elin. Da skal jeg snakke om de delene av rapporten som handler om klimafølsomhet og også fremtidig klimautvikling. Det sånn at klimafølsomhet en ekstremt viktig størrelse for oss klimaforskere. Og det rett og slett fordi den et viktig mål på akkurat hvor mye global oppvarming vi kan forvente for en gitt økning I klimagasser. Litt mer presist så det sånn at den angir økninger I bakketemperatur för en dobling av mängden karbondioxid I atmosfären och är alltså svårt viktig för beräkningen av framtida klimatutveckling. Det är sånt att det har länge varit en utmaning för oss att klimatfölsamheten har varit en relativt osäker störelse. Och att därför är det speciellt glädjande att detta är ett av de områden där det har varit mest framskritt sedan förra huvudrapport. I förra rapport var det sånt att de inte var I stand till att uppge ett bästa estimat för klimatfölsamheten. Men det ble vurdert som sannsynlig at klimafølsomheten lå et sted mellom 1,5 og 4,5 grader Celsius. I den nye rapporten har vi ved å kombinere resultatene som kommer ut av de globale klimamodellene med observasjoner fra ulike tidsskaler vært I stand til å oppgi et beste estimat. Vi vurderer nå med høy faglig sikkerhet at det beste estimatet for klimafølsomheten 3 grader Celsius. Vi har også lyktes med å redusere usikkerheten tilknyttet klimafølsomheten, og vi vurderer nå også med høy faglig sikkerhet at det sannsynlig at klimafølsomheten ligger en plass mellom 2 og 4,5 grader Celsius. Så det sånn at den klimafølsomheten her brukes videre for å beregne fremtidig klimautvikling. For eksempel det som vises på den figuren her, som utviklingen for det neste århundre I global gjennomsnittstemperatur. Og da gjenkjenner dere de ulike utslippsscenariene som ble nevnt I forrige innlegg. Og det man kan se her at hvis vi lykkes med å følge de lave utslippsscenariene, så har vi faktisk gode sjanser for å holde oss under global oppvarming på 2 grader, og kanskje til og med 1,5 grad. Däremot, hvis vi ender opp med å følge de høyeste utslippsscenariene, må vi regne med en oppvarming på så mye som 4 eller kanskje 5 grader Celsius ved utgangen av dette århundret. Så det også velkjent at denne temperaturøkningen kommer ikke til å være jevnt fordelt over kloden. Geografiske fordelinger av temperaturøkningen ser vi her for ulike globale oppvarmingsnivå. 1,5 grader, 2 grader og 4 grader global oppvarming. Det vi ser, som vi også har sett I historisk temperaturutvikling, at landområder vil varme seg opp mer enn havområder, og vi ser også at polene vil varme seg opp mer enn tropen. Det får igjen konsekvenser for oss her oppe I nord. I Norge må vi for eksempel for en global oppvarming på 4 grader Celsius regne med 5-6 grader oppvarming her I Norge. Og det sier seg selv at det vil være et norsk klima ganske forskjellig fra det vi kjenner I dag. Med oppvarmingen følger også en hel del andre endringer. For eksempel må vi regne med å få havnivåøkning. Den havnivåstigningen skyldes to faktorer. Det skyldes delvis at verdenshavene blir varmere, og som en konsekvens av det utvider seg. Og så skyldes det delvis også at landis, og da særlig Antarktis og Grønland, vil smelte, noe vi skal få høre mer om I et av de neste innleggene. Vi ser også igjen for de ulike utslippsscenariene at vi uansett må regne med en havnivåstigning på over en halv meter ved utgangen av dette århundret. Og kanskje så mye som en meter hvis vi ender opp med å følge de høyeste utslippsbanene. Men her det også verdt å merke seg den stiplede kurven som illustrerer hva som kan komme til å skje hvis noen av de prosessene som vil føre til instabilitet I de store isbreene og
for eksempel Grønland og Antarktis. Hvis de prosessene kommer i gang, vil vi måtte regne med mye større havnivåøkning, som illustrert ved denne kurven. Nå er det sånn at rapporten vurderer sannsynligheten for at de her prosessene settes i gang som lav, men vi kan likevel ikke utelukke at de settes i gang. I tillegg til havnivåstigning må vi også regne med at vi vil få nedbørsendringer. For store deler av kloden kommer vi til å se en sterk økning i nedbør. Den øker i takt med det globale oppvarmingsnivået, sånn at relativt økning er mye større for en global oppvarming på 4 grader enn den er for 1,5 grader. Og man kan for eksempel se igjen for Norge at for en global oppvarming på 4 grader må vi regne med 20-30% økning i nedbør her hos oss, noe som vil være svært merkbart. Vi vil også måtte regne med endringer i ekstrem nedbør, noe som kommer til å være tema i et av de neste innleggene. Men man kan også se her at det vil være områder som vil få en reduksjon i nedbør. Og her kan man fokusere på landene rundt Middelhavet, for eksempel, der vi nå ser at de er rammet av tørke og skogbranner. Og det er klart at en kraftig reduksjon i nedbør som vi ser ved 4 graders global oppvarming vil øke risikoen for skogbranner og tørke betraktelig. Dette skal vi også få høre litt mer om snart. Med det har jeg kommet til avslutningen av mitt foredrag, så overlater det til neste innleder. Takk. Flott, takk skal du ha, Trude. Vi vet alle sammen at vi må kutte så mye som mulig, så raskt som mulig, og så opererer FNs klimapanel med noe de kaller et karbonbudsjett, altså hvor mye karbon det er plass til atmosfæren, gitt at vi skal nå de målene politikerne har satt seg om 2, helst 1,5 grad. Nå skal Jan Fuglestveit fortelle oss mer om sammenhengen mellom karbonbudsjett og temperaturmål. Vær så god. Takk for det. Da klikker jeg meg videre her. Men der, ja. Da skal vi se litt på scenarier. Vi skal følge opp det Trude har snakket om. Og det rapporten viser er at i de neste 20 årene er global middeltemperatur forventet å nå eller overskride 1,5 grader. Det er et viktig funn i rapporten. Og vi skal også huske på at global temperatur i enkeltår vil variere rundt 20 års middelverdi på grunn av betydelig naturlig variabilitet. Vi midler ofte over 20 år, men enkeltår kan være over 1,5. Det betyr ikke nødvendigvis at vi kan si at vi har krysset 1,5. I rapporten så bruker vi et 20-årsmiddel for å vurdere om vi krysser 1,5-nivået. Det er viktig å være klar over når vi diskuterer målene i Parisavtalen. Denne figuren så dere nettopp fra Trude. Og hvis vi nå ser på disse scenariene fra svært lave utslipp til svært høye utslipp, så kan vi se litt nærmere på hvilke temperaturnivåer vi får på kort sikt. Vi ser i perioden 2021 til 2040, så ser vi at alle scenariene har som beste estimat 1,5 graders oppvarming. Med en liten variasjon i usikkerhetsintervallet. Det er viktig at vi tar med usikkerhetsintervallet, som bygger på usikkerhet fremdeles i klimafølsomhet og andre parametre, men alle krysser 1,5. Så ser vi på perioden 2041 til 2060. Der er det mer spredning. Noen holder seg lavt, 1,6, og noen går høyere opp, eller nederste går opp mot 2,4 grader. Og så ser vi en større spredning ved slutten av århundret. Da ser vi at det lave scenariet går tilbake til 1,4 etter en liten periode med det vi kaller overshoot, og ligger på 1,4, mens det høye scenariet går helt opp til 4,4 grader som beste estimat, men med et betydelig usikkerhetsintervall. Og dette er viktig informasjon om hva de ulike utslippsbanene som vi har foran oss, som vi har vurdert, hva de gir av mulige klimaendringer i fremtiden. Så er det et konsept vi bør bli godt kjent med, og det er netto null CO2-utslipp. Det betyr at menneskeskapte utslipp blir balansert av menneskeskapt fjerning av CO2 fra atmosfæren.
Og det er et veldig viktig konsept for å forstå hvordan vi skal begrense og stabilisere klimaendringene. Netto null utslipp av menneskeskapt CO2 er nødvendig for å stabilisere menneskeskapt oppvarming på et gitt nivå. Det er et robust funn i denne rapporten, men også i spesialrapporten om 1,5 grader som kom for 3 år siden. Og begrensning av oppvarming på et gitt nivå innebærer å holde CO2-utslipp innenfor et karbonbudsjett. Og det er også et viktig konsept som ble veldig i fokus i 2018 da vi kom med 1,5-rapporten. Og her ser dere en tabell som kanskje ser litt komplisert ut først. Dere ser prosenter fra 17 til 83. Det er sannsynligheter for å klare 1,5-målet. Og der ser dere disse tallene under. Vise hvor mye CO2 vi har igjen, hvor mye vi har tilgjengelig, hvor mye vi kan slippe til atmosfæren og klare 1,5-målet med ulike grader av sannsynlighet. Hvis vi ser på 1,7 grader, så ser vi at tallene er litt høyere, og vi har også oppgitt for 2 grader, som er et annet tall som står i Parisavtalen. Vi kan også se at hvis vi slipper ut 900 gigaton CO2, så har vi en 83% sannsynlighet for å klare 2-gradersmålet, og vi har en 17% sannsynlighet for å klare 1,5. Så det er viktig å være klar over at den tabellen kan leses 2 veier. Den gir oss ulike temperaturnivåer og ulike sannsynligheter. Men vi skal også være klar over at karbonbudsjettet, som er et veldig nyttig begrep, har også en del usikkerheter knyttet til seg, spesielt hva som skjer med de andre drivhusgassene. Og her kommer vi da inn på metan og andre oppvarmende, kortlevede gasser. Og det har vi da gitt en usikkerhet på pluss minus 220 gigaton. Så det er viktig å tenke på hele spekteret av gasser som gir oppvarming fra menneskeskapt aktivitet. Takk for meg. Da er det over til Asgeir. Flott, tusen takk skal du ha. Ekstremvær er det mest skremmende og tydelige konsekvensen av klimaendringene vi allerede føler i hele verden. Så Asgeir Sorteberg fra Universitetet i Oslo og Bjerknessenteret, vær så god. Takk skal du ha. Da skal jeg prøve å si litt om den delen av rapporten som går på ekstremvær. Jeg skulle begynne med å vise noen bilder fra i sommer. Vi har jo opplevd mye ekstremvær. Det har vært flom i Vesteuropa, og vi har hatt, og det har vært tørke i USA, og vi har hatt brann både i USA og vi har hatt brann i Sibir. Og nå er det jo sånn at det er nesten 20 år siden at FNs klimapanel sa at det var temmelig sikre på at den globale oppvarmingen skyldes menneskeskapt oppvarming. Det som er nytt her i denne rapporten, at man også sier noe om de ekstreme værhendelsene, og at de nå, at man kan observere at de ekstreme værhendelsene faktisk påvirkes av global oppvarming. Her er en kort konklusjon, som er den første konklusjonen som er på ekstremvær i Summary for Policymakers. Der det rett og slett står at nå kan man observere at ekstremvær har forandret seg på hele kloden. Temperatur, kraftig nedbør, tørke. Og for å vise en skjematisk oppstilling av det her, samme som Bjørn viste i stad, temperaturforandringene observert over de siste 70 årene, de røde områdene her viser at vi har hatt en økning i temperaturekstremene. Nesten over hele verden. Mange av dem har 3 prikker her som viser at vi med høy sikkerhet kan fortelle nå til alle at det her skyldes menneskeskapt oppvarming. Hvis vi går videre og ser frem i tid, så tror vi at den type hendelser som vi nå observerer at det er mer av, det vil komme enda mer av. Her er en tabell som viser hyppigheten av det som var en ekstrem hendelse, en 10-årshendelse som skjedde en gang hvert 10. år i snitt før global oppvarming skjedde i 1851 til 1900. Det skjedde en gang hvert år. Nå har vi 1 grads oppvarming. Vi får den samme hendelsen kanskje 2-3 ganger i løpet av 10 år. Og vi vil fortsette den tendensen. Det er med en fremtidig oppvarming. Hvis vi greier å nå Paris-målet, så vil vi antageligvis se at det som var en 10-årshendelse før den menneskeskapte globale oppvarming begynte, vil skje 4-6 ganger i løpet av 10 år. Og
hvis vi har hvis vi ikke greier å nå Paris-målet, men kanskje får en global oppvarming på 4 grader, så vil de altså oppleve at temperaturen er det samme ekstremtemperaturen vil øke 9 til 10 av 10 år vil vi ha en ekstremtemperatur som var den samme som vi opplevde en gang hvert 10 år for 100 år siden. Og ikke bare vil antall hendelser øke, vi kan også se på intensiteten. Og hvis vi er så uheldige og får en global oppvarming på 4 grader, så vil vi regne med at intensiteten av en 10-årshendelse vil øke, vil ha en temperaturøkning på rundt 5 grader. Går du til subarktiske og arktiske strøk, så kan du plusse på enda et par grader til. Så forandringen i ekstrem temperatur går fortere enn den globale oppvarmingen generelt. Det er gjort et enormt arbeid på å prøve å samle ekstremnedbørdata, observerte data. Og der er det en av de nye tingene i rapporten, at nå har vi mye større sikkerhet omkring ekstremnedbør i verden. Det kartet her viser de grønne områdene, viser nå dermed med sikkerhet, kan si at det har vært en økning i antall ekstremhendelser eller intensitet av ekstremnedbør over de siste 70 år. Vi vil også se på det kartet at det er mange grå områder. Det er områder der vi dessverre ikke har nok observasjoner til å si noe sikkert. Men hovedfunnet er at i de områdene der vi har observasjoner, så ser vi en klar økning i ekstremnedbør, og vi ser ingen områder der du har fått en reduksjon i ekstremnedbør. Dette er også, bare for å vise et eksempel på hva som ligger til grunn for en sånn, et sånt kart. Her er ekstremnedbør for Norge. Vi har et fantastisk datagrunnlag i Norge. Vi begynte med vannkraft tidlig og har observasjoner tilbake 120 år. Her er det antall dager med ekstremnedbør. Hvis det er grønt, så er det over normalen. Hvis det er gult, så er det under. Og vi ser altså en økning også i Norge på ca. 32% over de siste 100 år i antall ekstreme hendelser, og intensiteten har økt med rundt 7%. Og det er den type data som ligger til grunn for alle de regionene som jeg viste på det forrige kartet. Hvis vi nå går fremover i tid på samme måte som temperatur og ser på forekomsten av det som var en 10-årshendelse før global oppvarming begynte, så ser vi at allerede nå, globalt midlet, så er det 30% større sjans for å ha en sånn ekstremhendelse. Greier med Paris-målet, så må vi regne med 50-70% økning i antall ekstreme hendelser. Og får vi en enda større global oppvarming, så vil vi ha den type hendelser. Vil ikke det lenger skje bare hvert 10 år, men det vil altså skje 3 av 10 år i snitt over globusen. Intensiteten vil også øke. Cirka 7% økt intensitet per grad oppvarming globalt midlet. Og i enkelte områder vil det være betydelig større enn 7%. Jeg skal si litt om tørke. Tørke er noe som er vanskelig å observere. Det skjer sjelden, og man må ha lange datasett for å kunne si noen forandring i tørke. Men i denne rapporten her, så har man altså fått klare indikasjoner på at man har en økt hyppighet av tørke, og da spesielt i Middelhavslandet, i deler av Afrika og i vestlige deler av USA, de som her er farget med gult. Det er fortsatt mange steder der vi ikke kan si noe om det har vært en forandring. Men det begynner å komme fram et ganske klart budskap, også på tørke, at det er i ferd med å bli større tørke. Og det her er drivet av økt fordampning. Det er økt fordampning som er en direkte skyldes at man har økte temperaturer. Går vi fremover i tid, så vil vi regne med at med en 2 graders oppvarming, så vil altså det som var en 10 års tørkehendelse før skje cirka hvert 5. år. Og går vi enda lenger frem med en 4 grads oppvarming, så vil vi få den type hendelser cirka 4 ganger i løpet av 10 år. Og her er en liten oppsummering. Og vi har altså i denne rapporten her, så har man greid å oppsummere at det observerte forandringene i ekstremvær er allerede kommet. Man har klare trender i store deler av verden, spesielt på temperatur og etter hvert også på ekstremnedbør. Styrken av forandringene i fremtiden og hyppigheten er knyttet til og svært avhengig av fremtidige klimautslipp. Når med Paris-målet så vil man ha
så vil den ekstreme hendelsen bli, det vil fortsatt øke, men mye mindre enn med en 4 grads oppvarming. Da neste Sebastian Gerland, som på med oss online, tror jeg. Det tema vi skal gjøre dypdyk i forholdene i polarområdene, og det Sebastian Gerland fra Norsk Polarinstitutt. Der du. Du ikke fysisk til stede, men vær så god, ordet ditt. Hei, takk skal du ha. Ser dere presentasjonen min? Den ser vi, tror jeg. Gjør vi det? Den ser dere. Fint, da begynner jeg. Takk. Jeg skal snakke om isen i polarområdene, og til å begynne med så litt om, om det, hvilken rolle de spiller. Havis, breis og innlandsis viktige deler av klimaet på den ene siden, og samtidig viktige indikatorer på klimaendringer. Dette blir mer tydelig når vi ser straks på enkelte istyper. Så jeg begynner med havisen i Arktis og Antarktis, og hva vi har fått nytt om i den nye rapporten. Havisen, det islaget på havoverflaten og fra noen centimeter til flere meter tjukk, den påvirker energistrømme, spesielt refleksjon av sollys, og den relevant for økosystemet, skipstrafikk, transport og ubefolkning. Men nå til funn fra den nye rapporten. Havis areal i Arktis har blitt mindre mellom 1979 og 2020, både for sommer og vinter, mens det har vært mindre endringer for Antarktis for samme tidsrom. I figuren til høyre ser vi havis eller sjøisutbredelse for Arktis i september fra 1950, og så fremskrevet til 2100 med ulike fremtidsscenarier, og da ser dere den forkortelsen for de ulike scenarier som Bjørn Samset har allerede forklart i begynnelsen. Jeg kommer tilbake til det om den fremtidige utviklingen litt senere. Men utover dette kan vi si spesielt for havisen i Arktis at havisarealet i Arktis er på sitt laveste nivå siden minst 1850, det vil si 170 år siden. Arealet av sommerisen i Arktis er mindre enn på minst 1000 år. Og havisen i Arktis har blitt tynnere, og den beveger seg raskere. Så skal jeg snakke litt om innlandsis og breis i den nye rapporten. Innlandsis finnes i Antarktis og på Grønland. Breer finnes i fjellområder og ved høye breddegrader. Begge påvirker havnivå, tilgang til vann og havprosesser. Vi har allerede hørt litt om effekter. I den nye IPCC-rapporten fortelles det at siden 1992 har massetap av innlandsisen på Grønland og i Antarktis økt. Dette ser man også i figuren til høyre, der ismasseendringer for Antarktis i rødt og Grønland i blå er vist. Og man ser den endringen av massetapet med at de kurvene blir brattere når man går til tidene nå til høyre. Når det gjelder isbreene, så kan det sies at nesten alle isbreene i verden har trukket seg tilbake siden 1950. Reduksjonen av isbre er større enn noen gang på minst 2000 år. Og det er også viktig å si at endringen i isbreer, havis, snødekke og innlandsis skyldes til en høy grad menneskelig påvirkning, og det har vi jo hørt allerede en del om i de forrige foredragene. Så til slutt litt om is, snø og permafrost i fremtiden. Arktis vil fortsette å varmes opp med en dobbelt så rask som den gjennomsnittlige globale oppvarmingen. Oppvarmingen vil føre til ytterligere smelting av havis, innlandsis på Grønland og isbreer, mindre snø og tining av permafrost. Arktis vil være nærmest isfritt på sensommeren, og da snakker vi om havis nå, på sensommeren innen 2100 i samtlige av scenariene for klimagassutslipp, bortsett fra de to laveste. Det lav faglig sikkerhet knyttet til fremskrevet nedgang av havisen i Antarktis.
Isbreene vil fortsette å smelte i flere tiår fremover, uavhengig av utslippskutt. Og karbonutslipp fra permafrosttining vil fortsette i hundrevis av år. Takk for oppmerksomheten. Ja, da det en stor glede å overrekke denne til deg. Og dette altså toppen av en stor rapport. Dette Summary for Policymakers. Under dette så har vi noe som heter Technical Summary, og så har vi kapitler, og så har vi et interaktivt atlas. Og dette sammendraget har klare pekere til de underliggende delene hvor man kan lese mer om detaljene. Så bak dette sammendraget ligger det masse arbeid. Jeg håper dette kan være nyttig for deg og dine kolleger. Vær så god på vegne av forskeren. Tusen takk. Når vi tar imot rapporter, så bruker vi vanligvis å si at vi er glad for å få denne rapporten. Jeg litt usikker på om jeg skal si det i dag. Fordi det er et dystert bilde vi blir presentert for. Men jeg i alle fall glad for at vi har enda bedre kunnskapsgrunnlag nå enn vi noen gang har hatt. Og hver rapport fra klimapanelet går inn i det viktige kunnskapsgrunnlaget vi trenger for å føre en god klimapolitikk framover. Hele 10 norske forskere har deltatt i skrivingen av denne IPCC-rapporten, og vi har fått hilst på en del av det i dag. Og jeg vil gjerne starte med det å si at jeg jo også stolt over at norske klimaforskere blir anerkjent for sitt viktige arbeid, deltar i disse prosessene. Det er viktig. Så er jo bakgrunnen for at vi står her i dag ganske dramatisk. Vi har vært gjennom en sommer der vi ser ekstreme hetebølger i Nord-Amerika, alvorlige flomkatastrofer med store tap av menneskeliv i Sentral-Europa, middelhavsområder hvor rammer av store skogbranner. I deler av Sibir så har sommeren vært den tørreste på 150 år, og meteorologer og klimaforskere er forbløffet over hvor raskt det går, og hvor tydelig en slår tidligere varmerekorder. Så kan en spørre seg om det grunn til å bli sjokkert, og det det kanskje ikke. Fordi klimaforskere har lenge sagt at klimaendringene som skjer globalt, vil kunne føre til flere og mer intense hetebølger. Og denne siste rapporten her sier oss at denne typen hendinger ville vært ekstremt usannsynlige uten menneskelig påvirkning av klimasystemet. Og så tydelig har ikke klimapanelet vært før, så tydelig har ikke forskningen vært før, og det bør gjøre djupt inntrykk på oss alle. Rapporten jeg nettopp fikk slår fast at menneskelig påvirkning har ført til at hetebølger og styrtregn har blitt vanligere, har blitt kraftigere, og det har blitt mer tørke. Klimapanelet har jo advart oss mot global oppvarming på grunn av menneskeskapte klimagassutslipp, helt siden de la frem sin første hovedrapport i 1990. Da var jeg 3 år. Klimakunnskapen har siden det bare blitt tydeligere og bekreftet. Og budskapet er fortsatt det samme. Vi må kraftig redusere utslipp av klimagasser, og på et tidspunkt så må vi begynne å suge ut mer klimagasser i atmosfæren enn det vi slipper ut. Og den rapporten som er blitt framlagt i formiddag, den slår nok en gang fast at det er rett og slett et udiskutabelt faktum at menneskelig aktivitet er hovedårsaken til klimaendringene vi ser i dag. Det er rett og slett ikke grunnlag for uvisse eller for klimaskepsis. Ikke fordi at en elite eller noen byråkrater har bestemt det, men fordi det det forskningen viser oss. Siden siste rapport så har vi fått øka forståing og prosesser
blant annet de som gir havnivåstigning. Dessverre så viser jo den nye funnet at havet stiger raskere enn før, og at det vil fortsette å stige, selv lenge etter at vi har kuttet utslippet helt. Svalbard og polområder blir varmet opp over dobbelt så raskt som resten av verden, med store konsekvenser for blant annet issmelting og dermed havnivåstigning. Men det er håp. Kutter vi utslippet i tråd med Parisavtalen, så er det sannsynlig at vi kan begrense den globale havnivåstigningen til mellom 0,4 og 0,9 meter i år 2150. Klimapanelet sine rapporter, de er jo uavhengige av det politiske arbeidet som blir gjort i klimaforhandlingene. Men de er veldig politisk relevante for det arbeidet, og et veldig viktig faglig grunnlag for å nå målet i Parisavtalen, som Norge er forpliktet til, sammen med resten av verdens land. Til høsten så har vi et klimatoppmøte i Glasgow. Det blir et enormt viktig møte, der det ikke minst blir viktig både å få enighet om utestående åpne spørsmål i Parisavtalen, og å øke ambisjonsnivået for klimakutt. For med det som er meldt inn per i dag, så vil vi ikke kunne komme i mål. Vi trenger at flere av de store utslippsnasjonene lover å gjøre mer. Vi hadde et ministermøte i London tidligere i sommer for å jobbe oss sammen. Det ga framgang, og jeg håper at Glasgow-møtet skal bli et viktig møte for å gi oss alle håp. For vi er jo enige i Parisavtalen om målet om å holde global oppvarming under 2 grader og ned mot 1,5. Denne rapporten viser at å innfri det målet, det krever raskere kutt i utslippet, og at vi når netto null utslipp kort tid etter 2050. Og så viser den også flere scenarier for hvordan dette kan skje, og det er tydeligere ulike valg og retninger som vi har inn i fremtiden. Et scenario er at vi kommer til å nå 1,5 grader 10 år tidligere enn før antatt, allerede tidlig i 2030-årene. Klimagassutslippet må kuttes raskt for å unngå de verste av disse scenarioene. Allerede nå så er vi globalt på 1,1 grader øke i oppvarmingen i snitt. Vi kan fortsatt klare å nå 1,5 graders målet. Valget vi tar i året fremover vil være avgjørende. Så treffer jeg mye folk, og jeg vet at det er ganske mange som blir ganske motløse av klimapolitikk og debatt, og når det kommer slike rapporter, og mange føler at alt håp er ute. Og det er viktig for meg å si at det er det ikke. Det er mørkt inne i tunnelen, men det er lys i enden av den. Og det viser også denne rapporten at det er mulig å nå målet vi har satt oss som verdenssamfunn. Hvis vi vil, og hvis vi gjør det som skal til. Verden kan rett og slett klare det her. Klimaforskning, det er komplisert, men det er også egentlig ganske enkelt. Fordi hvor store klimaendringene blir, det avhenger av hvor store utslippene blir. Hver tonn vi slipper ut, hver tonn som blir tatt opp i for eksempel skog, har betydning for resultatet. Og derfor er det ganske enkelt helt avgjørende å få ned utslippene og øke opptaket i Norge og i alle andre land. I Norge så har klimagassutslippet gått ned nå i 5 år på rad. Det er bra, men det går ikke raskt nok enda. Det må gå raskere ned hos oss. Det var grunnen til at regjeringen la frem en klimaplan tidligere i år for å vise hvordan vi skal nå det målet. Det er mulig. Men det betyr også at den må følge den planen og gjøre mer. Ikke at den må gjøre mindre eller gi alle mulige unntak for hvem som skal være med på denne dugnaden. For da går det rett og slett ikke ihop. Og nå står vi midt i en valgkamp. Jeg håper at klimapolitikken blir en viktig del av den. Det er det all grunn til. For uansett om du tror på Norge, eller tror på hele Norge, eller jobber for folk flest, eller vanlige folk, så er det faktisk slik at uansett hvor du bor i Norge, og om du er vanlig eller ikke, så vil klimaendringene påvirke deg. Og du kan alle være med og gjøre noe med deg.
Så det den tydelige konklusjonen jeg drar av den rapporten. Vi må gjøre mer. Det jeg tenkt å bidra til. Og jeg vil takke både de norske forskerne som har vært med på dette viktige arbeidet, og FNs klimapanel for noen gang å legge fram en rapport som viser hvor forskningen står akkurat nå, hva vi må gjøre, og så det opp til oss som politikere og verdenssamfunn å dra konklusjonene av det. Tusen takk. Tusen takk, statsråd. Selv om det digitalt, så kan vi ta en applaus. Da det en bitteliten mulighet nå for noen korte spørsmål til statsråden. Av smittevernhensyn må vi dele opp spørsmålsrunden, for vi må klare å holde den meteren. Det en mikrofon der, så hvis det noen av dere journalister som til stede nå, som har et spørsmål til statsråden. Ja, vær så god, TV 2. I kraft av at vi en stor olje- og gassprodusent. Store deler av distriktene våre avhengig av økonomien som denne sektoren bidrar til. Og det gjør at Norge i en stilling hvor vi både skal drive frem disse endringene, samtidig som vi skal opprettholde den sektoren. Hvordan skal du få den delen av industrien med på det grønne skiftet som vi avhengig av for å nå disse målene? Altså, Norge jo på mange måter et paradoks i den forstand at vi er en stor olje- og gassprodusent og eksportør, og samtidig gjør alt vi kan for å undergå etterspørselen etter det produktet, både globalt og i Norge. Så jo oljepolitikk en politisk diskusjon med ganske stor uenighet, der det i alle fall per nå et stort flertall på Stortinget for å fortsette leting etter nye olje- og gassressurser. Det jo et syn jeg personlig ikke enig i, og som det vil helt sikkert bli mye diskusjon om i valgkampen. Men uansett så oppfatter jeg at alle enige om at en må omstille. Og det opplever jeg også at stadig flere i næringen forstår. Jeg var selv og besøkte et av de største industrianleggene som har levert til olje og gass i årene tilbake, nemlig Aker på Verdal forrige veke. Og deres beskjed til meg var ikke at nå må vi ha bondgass i olje- og gassutvinning fremover, og nå må vi leve videre på det vi alltid har levd på. Men det var at nå må Norge satse enda mer på havvind og fornybar energi, slik at den viktige norske leverandørindustrien kan være med på den omstillingen inn mot nye ressurser. Jeg tror også det er verdt å minne om at siden vi hadde den store oljekrisen tilbake i 2014, så er antall årsverk innenfor olje og gass i Norge redusert betraktelig, rundt 90 000 årsverk, uten at alle de står i kø og går på dagpenger, men har omstilt seg og gått inn i nye næringer. Så jeg tror at omstilling mulig, og så er det en politisk diskusjon hvor raskt denne omstillingen skal skje. Så bare et spørsmål til. Mange av de som skeptiske, eller viser skepsis til en del av disse tiltakene som Norge gjør, peker på de store utslippslandene som for eksempel Kina. Mm. At det Norge gjør en dråpe i havet i forhold til de endringene som de store landene, igjen Kina, må gjøre. Hvordan ser du på den dynamikken rundt deg og utsiktene for at også Kina for eksempel skal redusere det som skal til for å vi skal nå disse målene? I klimapolitikk så er det slik at det finnes alltid noen du kan peke på som har et større ansvar enn deg selv. Det alltid en person som har større personlig utslipp enn deg. Det alltid en bedrift som slipper ut mer enn deg. Det finnes alltid et land som slipper ut mer enn deg. Og selv om du går til det landet som slipper ut aller mest, som Kina, så vil det ikke være nok at de fører en klimapolitikk og resten lar være. For selv de ikke store nok. Alle må redusere utslippene sine. Hvert tonn betyr noe i alle bedrifter, i alle land. For Norges del så skal vi gjøre vårt og redusere våre utslipp så mye som vi har lovet. Det er viktig i seg selv, men vi sier også at den klimainnsatsen vi skal gjøre i Norge, den skal ha global betydning, ikke bare i direkte utslippsreduksjoner her, men også i for eksempel teknologiutvikling. Jeg tror at for eksempel den norske elbilsatsingen, der vi ligger milevis foran alle andre land, har vært viktig for å drive fram det skiftet som nå skjer i transportsektoren. Det Norge gjør på grønn skipsfart, som vi er verdens ledende grønn skipsfartsnasjon, kommer til å bety masse for å utvikle teknologi og få ned utslippene fra den store sektoren. Det at vi nå bruker så mye penger på karbonfangst og lagring, som en helt nødvendig teknologi for å nå klimamålet, vil bety masse. Å redusere utslippene på Norcem sitt anlegg i Porsgrunn med 400 000 tonn i året, det betyr det. Men å få teknologien opp å gå,
slik at det kan redusere utslippene fra den globale sementindustrien, som står for 7% av globale CO2-utslipp, det vil ha stor betydning. Så det vi gjør i Norge, det skal kutte våre utslipp, men det skal også bidra til global teknologiutvikling. I hvert fall slik dine regjeringer tenker når vi vedtar våre satsinger. Flott, takk skal du ha. Da det ikke tid til flere spørsmål. Jeg har bare lyst til å nevne, siden du tok opp Kina, så har Kina trykket på knappen og satt i gang klimakvotesystemet sitt nå i sommer, og vi i Miljødirektoratet er veldig stolte over å ha vært med på å bistå og utvikle det sammen med kineserne. Det har vært en viktig arbeidsoppgave i direktoratet i mange år. Tusen takk til statsråden. Det blir også mulighet for individuelle spørsmål og i etterkant, og da oppfordrer alle til å ta det utendørs av smittevernhensyn. Men nå skal vi ha en seanse hvor forskeren skal komme tilbake opp igjen på scenen, inklusive Sebastian fra Tromsø, og da blir det mulighet til å stille spørsmål til forskerne. Så skal jeg prøve å styre ordet. Da prioriterer vi nå kanskje de som til stede i salen, men vi vil også prøve å følge med i chatten og se om det dukker opp noen spørsmål der fra de som deltar digitalt. Vær så god, da det bare å rekke opp hånda, så skal jeg prøve å styre ordet. Alle går ut med statsråden. Men da det Ingrid eller noen hos oss som også følger med på spørsmål i chatten, sånn at det fint hvis noen kommer opp med noen spørsmål. Ja, vær så god. Flott. Du må nesten gå til mikrofonen, mest av hensyn til alle de som deltar digitalt, og det veldig mange, så de hører ikke noe når vi snakker ut i rommet. Ja, jeg heter Martin Toft, redaktør for Uniforum Universitetet i Oslo, og jeg vil gjerne ha svar på hva forskerne mener politikerne nå bør gjøre for å få gjort noe med de tingene som står i den siste klimarapporten fra FNs klimapanel. Jeg skal begynne. På en dag som dette, så synes jeg, da har jeg lyst til å si, les rapporten grundig. Og husk på at denne rapporten, den gir ikke anbefalinger. Det er IPCCs arbeid å bare frembringe politikkrelevante resultater, men ikke være anbefalende. Så kan man da bruke denne rapporten som grunnlag til å gjøre sine egne vurderinger. Og jeg vil jo bare si at studer scenariene, se hva vi risikerer ved å følge de ulike utslippsbanene og gjør dine egne vurderinger. Dette er et veldig omfattende kunnskapsgrunnlag, og som jeg sa til statsråden, jeg håper dette kan være nyttig for beslutningstakerne. Over til. Jeg kan jo, ja, altså, Jan har jo egentlig sagt det viktigste, les den, for dette er jo grunnlaget, uansett hvor man står i det politiske spektret, så er dette det faglige grunnlaget som vi nå har lagt. Men klart, det er jo også den første rapporten om det naturvitenskapelige grunnlaget som er skrevet etter at Parisavtalen ble vedtatt. Så for oss også så har jo oppdraget vært å lage noe som nå er relevant for en verden der vi har Parisavtalen. Og igjen, klimapanelet gir ikke råd, vi skal være relevante, men ikke førende. Men det er jo en helt klar konklusjon, uansett hvilket scenario man ser på, at dersom vi skal være i tråd med Parisavtalen, så krever det raske kutt i utslipp, det er noe en ting, men også tilpassning til de klimaendringene vi allerede har sett. For det er kanskje den klareste konklusjonen her, at klimaendringene de er her, de er kommet for å bli. Så vi må tilpasse det samfunnet som vi allerede har. Det er ikke noe nytt budskap fra forskere eller fra noen andre, men det er gjort enda tydeligere av denne rapporten i konteksten av Parisavtalen. Og så er jo nettopp det tydelige skillet mellom politikk og forskning noe av det strålende med FNs klimapanel, som sikrer integriteten og tilliten til forskerne som kunnskapsleverandører. Flere spørsmål fra salen? Nei. Alt er klinkende klart, og da kan man dykke ned i de ca. 4000 sidene og gå lese seg opp på detaljene. Men da det sikkert mange som mer har lyst til å benytte muligheten til å ta individuelle spørsmål. Så da prøver vi å gjøre det så praktisk som mulig. Alle har et ansvar for å overholde disse smittevernreglene, sånn at det er god plass ute, hvis dere vil det. Så da sier jeg takk for flott pressekonferanse og godt oppmøte, og takk til alle dere som har deltatt og fulgt oss digitalt. Takk.